med noen I arbeidsfasen, og vi kan sikkert vise litt I jobb på innslaget hvis vi har lyst. Sånn at det blir både musikk og teater og forskjellig som skal skje I løpet av denne sommeren? Så. Ja, det blir veldig mye forskjellig, og vi blir veldig aktive på sosiale medier, samtidig som vi ønsker å være ute og møte folket da. Så det blir gatesanger, gateteater, det kan bli forestillinger, altså sånn, litt sånn stønting rundt omkring, ja, det har jeg misforstått da. Det helt rett. Helt rett. Mitt hjerte ligger her, I Bodø by, I århundre har du gitt liv og ny. Mitt hjerte ligger her, I Bodø by, I århundre har du gitt liv og ny.